Nå er vi hos fiskehandler Knutstad Holen på Hamar. Og Kjetil, du skal vise oss hvordan vi fileterer en flatfisk. Og nå har vi en fin liten rødspette liggende her. Ja. Så da skal du få vise oss på den. Det har vi, og rødspette eller flatfisker, flyndrefisker generelt, er litt vanskelig å skjære. Fordi de har en litt annen benoppbygging og litt annen skjellhetsstruktur. Men vi skal gjøre et forsøk. Det som er viktig er at jeg har en kvass kniv, en som er litt mer enn middels kvass, og at den er veldig mjuk i bladet, slik at den tåler å bøyes litt. For det har litt med at knivbladet faktisk skal være med oss og gjøre litt av jobben inni fisken. Da gjør vi på denne måten her at vi skjærer oss ned til ryggbeinet, og så stikker vi kniven inn. Knivtuppen, ser du det rører seg litt her? Så knivtuppen nå flyer undersiden av denne linjen her. Da snur vi på den litt slik. For nå har jeg hele kniven inn i fisken. Og så skjærer jeg kniven flatt ut. Da bruker jeg hele håndflaten, og så følger fisken rolig med. Og så skjærer vi ut fileten. Og da ser du, da er vi helt ned til disse her bena som går ut til finnen. Så bare åpner den helt opp bakerst, så vi får med oss hele fileten. Når jeg kommer så langt som her sånn, hvis den kinner med fingertuppen akkurat inn her, så går det en sånn liten sånn beinrygg opp. Da løfter vi fileten forsiktig til side, og så klemmer vi kniven. Starter helt bak i halen, så klemmer vi kniven, og det ser du, den er en sånn bøy på kniven der. Klemmer kniven ned langs med denne her ryggtoppen som går her. Når vi har gjort det, så kan vi egentlig bare snitte litt med helt flat kniv langs med disse her bena her, ser du. Til slutt da, så bruker jeg da bare legge kniven ned i slik, legge fileten over at det bare satt, og så skjærer vi ut hele filet. Og da har vi fått en helt da fin filet. Da har vi en fin filet. Det som er litt vanskelig da, det er andre siden. Ja, det kunne jeg tro. Dette er sjarmere siden. Andre siden er litt mer trælete. For det, da skjærer vi inn på samme måten. Mens vi åpner som en sånn liten sånn halvmånekutt her. Nå skal vi stikke kniven akkurat ned igjen. Se her, går det sånn svak linje. Vi stikker kniven ned på samme måten. Og nå har vi bukbena som går ut under her. De er litt harde. Så man må lirke litt, være litt forsiktig. Og så kinne seg fram. Sånn at dette kniven går tvers gjennom fisken. Derfor så er det veldig viktig at den kan bøye kniven litt, for nå flyer tuppen langs med ryggraden bakover. Nå skjærer den bakover. Ser du, da kommer den ut langs med finnen. Ser du det? Ja. Da gjør vi akkurat det samme her også, at det vi går inn bak i halen, klemmer kniven ned, følger langs den der ryggen bakover. Så er det egentlig bare å skjære langs med disse bena her ut. Ser du hele tiden, så holder jeg veldig forsiktig til filen, sånn at det ikke klemmer i filer. Sånn, da kan vi legge filen tilbake. Og da får vi to fine filer. Det eneste som er at det skjærer ut her nå, det er disse bena som sitter i buken. Og da bruker jeg bare å klemme kniven godt ned. Liten sånn snert inn der, og så vrir bare kniven rundt. Da får vi med buken. Da er den fin. Gjør det samme her også. At vi klemmer kniven litt ned. Pass på at den ikke tar fingertuppa. Og så bøyer vi den litt av kniven, og skjærer ut denne svarte hinna. Da har du en fin file.